Roald Amundsen, en biografi av Tor Boman Larsen. Roald Amundsen brøt av sine studier i medisin da begge hans foreldre døde. Deretter viet han seg til polarforskningen. Amundsen opparbeidet seg stort ry som oppdagelsesreisende og vitenskapsmann, men han måtte også tåle en del kritikk, og han hadde store finansielle vanskeligheter. I denne biografien ønsker forfatteren å gi et innblikk i det spill som foregikk bak historiens scene og i de motiver som gang på gang drev Amundsen videre. Inneholder opplysninger om kilder og et register. For å lese mer om boken, klikk linken under.